da, altså Elisabeth Hovedstand, og jeg jobber som ungdomspastor. Det er veldig, veldig, veldig kjekt. Til høsten så skal vi ha noe som heter TEM2, altså konfirmantarbeid. Og vi håper at du har lyst til å begynne der. Hei, jeg heter Martin Morfjord. Jeg er ungdomspastor i Første Misjonsmenighet i samarbeid med Langenkollen Misjonsmenighet, TEM2 sammen, som er vår konfirmantopplegg. Og hvis du har lyst til å bli med på det opplegget, så må du se videre på denne videoen. For det første så er det utrolig. Vi har det veldig kjekt. Veldig sosialt og moro, og vi spiser mye is. Og så får vi veldig bra undervisning. Da vi snakker om Gud og Jesus og Den hellige ånd og menighet og masse ting som dere er opptatt av. Kjæreste og sex og urettferdigheter. Jeg tror det er viktig å ta noen valg i livet. Det er slik at uansett hva du gjør og hvordan du lever livet ditt, kommer du ut for å ta valg. Om du da gjør det bevisst eller ubevisst, så må du ta valg. Jeg tror det er veldig viktig at du tør å stille spørsmål til deg selv om hva du egentlig mener og hva du egentlig står for. Men der er TEM2 helt fantastisk. Kanskje du har vokst opp i kristne hjem, kanskje du ikke har det. Kanskje du egentlig har bruk for å stille de store spørsmålene. Det er TEM2-plass. Det finnes ingen dårlige spørsmål. Bare dårlige svar. Vi kommer til å snakke om alt. Alt fra sex til rock'n'roll, til kos og til bønn, Jesus, hvordan det hele henger sammen. Elisabeth, hvis du sitter nå som ungdom og ser filmen og har lyst til å konfirmere seg på misjonshuset ute på Langåker, hva gjør vi da? Jo. Da kan dere ta oss og sende en melding til meg, eller ringe meg, og da ser dere det her nummeret her, og det er altså 97 10 86 40. Yes, vel Martin, hvis det er noen i Farsund eller andre plasser som har lyst, jeg har lyst til å være konfirmant i Farsund Misjonskirke. Da må du skrive en søknad på 3 sider, og hvis den er bra nok, så kommer det, nei da. Du sender bare en melding på 47 27 95 62, som står her. Eller gjør det du rett og slett bare ringer på det nummeret. Og du tenker sikkert, skal jeg liksom være kristen for å være med på det? Å nei, det skal du ikke. For dette er plassen hvor du kan få lov å tenke over de store spørsmålene. Og da trenger du ikke å kalle deg selv kristen for å være med. Så come on, pick up the phone og spør. Og få mamma og pappa til å ringe, eller for deg selv til å gjøre det. Jeg er helt sikker på at det er veldig mange som sitter og tenker, må jeg liksom være medlem av en menighet for å bli konfirmert i misjonshuset eller i Farsund Misjonskirke? Og det er en helt gladelig nyhet. Du trenger ikke være medlem, du trenger ikke være døpt, du trenger ikke være noen ting, du kan være bare deg selv. Så du kan komme akkurat sånn som du er, det koster ikke noe av deg. Og det er jo helt fantastisk nydelig. Hva gjør vi egentlig på TEM2? Vi begynner gjerne klokka 5 onsdag, og der begynner vi gjerne med noe leker, litt gøy. Så blir det en båt med litt undervisning, og så blir det noen gruppesnakk, og så blir det noen flere leker, og så spiser vi gjerne noe godt. Men utover de samlingene så har vi en masse andre ting vi også holder på med i løpet av året. Og Elisabeth, kanskje du kan fortelle om det? Ja, så skal vi på å bli kjent, og det er helt begynnelsen. Det tror jeg blir veldig kjekt, for vi må jo bli kjent med dere, med hverandre og andre. Så det er vi på Ansgarskolen, Bibelskolen til Misjonsforbundet i Kristiansand. Der er vi på dagstur, og da lærer vi kanskje ha en tur på Sørlandssenteret. Men jeg vet jo aldri hva vi gjør i Kristiansand, vet du. Ja, vi reiser på leir til Vegårsheng, og det pleier å være en suksess. Det er veldig kjekt, vet du. Veldig moro. Treffer mye folk. Det blir kjekt. Ja, vi skal ha filmkvelden. Hvis man skal konfirmere seg på Langåker, hvilken dag blir det, hvor blir det? Ja, 26. april på Vestheim. Vestheim. I Farsund Misjonskirke så er det faktisk 1. mai, som jo er en fridag, er skolefri dagen etterpå. Det kommer til å passe veldig, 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 veldig bra. Så 1. mai er dagen, og da begynner vi også allerede 12. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style.